Velkommen til Shaping med Sonja. I dag skal vi få pulsen litt høyere enn vanlig. Vi skal jobbe hele kroppen. Da skal vi starte med å varme opp ved å jobbe med jumping jacks. Og vi kjører, eller burpees som noen også kaller det, og vi skal kjøre mellom 8 og 12 stykker. Det vi starter med da er å komme ned her, og vi tar 1. Fokus på at når du hopper opp, at du kjenner at du får strammet bakhårlår. Ta så høyt avspark som mulig. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To siste nå. 11, 12. Kjenner vi allerede at pulsen slår litt. Ta dere litt å drikke. Setter i gang ny runde om 10 sekunder. Og 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Siste nå. 12. Bra. Kjenner at pulsen er litt høyere, litt tung i pusten. Og den skal bli enda litt høyere før vi skal sette i gang ordentlig. Og vi setter i gang om 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kjenner vi oss at vi begynner å bli litt gode og varme. Ta dere litt å drikke. Neste øvelse setter vi i gang om 30 sekunder. De to første øvelsene her er det fokus på å få pulsen raskt opp. Neste øvelse vi skal kjøre, det er da hoppende utfall. Ene beinet bak, andre frampå. Kommer vi. Setter vi i gang første runde om 5, 4, 3, 2, 1. Ned her. Hopp motsatt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To siste nå. 11, 12. Kjenner vi at vi holder pulsen godt oppe. Gode og varme. Setter i gang ny runde om 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og 1, 2, 3. Setter i gang ny runde om 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kjører mellom 8 og 12. Kjenner du at det blir for tungt, så begynner du da med 12 på første, ned til 10. Avslutter siste runden med 8 stykker. Og de pausesekundene våre løper fort. Setter i gang igjen om 5, 4, 3, 2, 1. Bakpå her kjører 8 stykker som avslutning. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tar vi oss en 30 sekunders pause før vi skal sette i gang med ny øvelse. Ta dere litt å drikke. Kjenn at dere får pusten litt tilbake. Nå er vi ferdige med den hoppende delen. Nå skal vi jobbe hele veien her og ned. Steller vi knær og tær ut. Her skal vi ha knebøy med tåhev. Kommer vi godt bakpå her. Altså, ikke frampå her, vi skal godt bakpå her. Og
mellom 8 og 12 kjører vi også her. Kommer bakpå her, ned, fokus opp, opp på tærne og ned. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Og 10. 11. Opp på tærne. Ned her. Siste nå. Opp her. Og ned. Kjører vi 10 sekunder pause før vi setter i gang andre runde. Det er en liten utfordring noen ganger å stelle seg på tærne. Prøv så godt man kan. Du kan også ta og sette knærne mer inn og komme mer frampå her. Og 3, 2, 1. Bakpå her. Opp, opp på tærne. Og ned. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Og 10. 11. Siste nå. 12. Bra. Håper jeg dere kjenner at pulsen er varm. Kjenner at vi begynner å bli litt svette. Gode og varme. Ta dere gjerne litt å drikke. Vi setter straks i gang. Og vi mister korken. Tar vi siste runde nå, kjører vi 10 stykker. Bakpå her, opp på tærne. Bakpå her, 2. Ned, 3. Ned, 4. 5. Begynner å bli tungt for meg, vet du. Ned her, opp, 6. Ned, 7. 8. 9. Siste nå. Hold. Og opp. Opp på tærne og ned. Bra. Tar vi oss litt til å drikke. Liten pause før vi setter i gang neste øvelse. Her kommer jeg til å vise den på to forskjellige. Her skal vi kjøre planke til pushups. Her kan jeg vise både knestående og på tærne. Så da kommer jeg til å starte med 10 stykker på tærne, før jeg går over på knestående, slik at man kan fullføre begge deler. Holder vi pulsen oppe, kjenner at vi er gode og varme. Ikke for lange pauser. Vi starter her. Steller beina nok så bredt. Gå nedpå her. Opp her. Første push. Ned her. Opp her. Andre push. Ned her. Opp her. Tredje. Ned. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Siste nå. Opp her. Og 10. Vi kjører den knestående på neste. Da kjører vi 10 stykker på knærne om utfordringen er for stor at vi har dem. Vi står i plankestrakt. Pausen er ikke altfor lange. Vi setter i gang om 5, 4, 3, 2, 1. Steller vi oss opp på knærne, kommer vi ned her.
opp her. Første push. Ned her. Opp igjen. Andre. Tre. Fire. Fem. Seks. Sju. Åtte. Ni. Så tar vi siste nå. Kom igjen. Opp her. Og ti. Bra. Dette er en litt krevende øvelse. Begynn gjerne på knærne og gå over i planke om det er mulig. Og vi kjører ny runde. Ned på knærne. Hold litt avstand fra kroppen, ikke helt bakpå her. Prøv å lene deg litt frampå. Kommer ned her. Og én. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Fire siste nå. Sju. Har du lyst til å pushe deg til tolv, så gjør du det. Åtte. Kjenner du at du er ferdig, så stopper du på åtte. Ni. Aller siste nå. Og bruk god tid på siste. Ti. Bra. Herifra så tar vi oss en 30 sekunders pause før vi setter i gang igjen. Få i dere litt å drikke. Skal vi over på noe som heter walking push-up. Det er også en øvelse som er kun basert på egenvekt, men som er nok så tung. Det anbefaler da, hvis veldig mange synes at den push-upen på slutten blir for tøff, så dropp den og heller fokus på å gå frem og tilbake. Steller oss opp, så strake i beina som mulig. Må du ha en liten knekk, så gjør gjerne det. Vi skal armene ned, strake bein. Gå frampå her. Kom hit. Pushe ned, opp. Gå tilbake. Kjenner du at push-upen blir for tung, så dropper du push-upen på slutten. Fokus på å gå frem og tilbake. Tre. Fire. Fem. Seks. Sju. Åtte. Kjenner du at det blir tungt nå, så stopper du på åtte. Kjenner du at du klarer å pushe deg litt til, bli med meg. Og vi kjører ni. Og ti. Mestrer du tolv, så gjør du det. Synes du det var greit med ti, så kjører du ti. Her er fokuset på hva skal du ha igjen for at du valgte økta sammen med meg i dag. Og hva ønsker du å oppnå ved dine resultater? Du har satt av tiden din. Hva skal du ha igjen for den? Ta en liten pause til før vi setter i gang andre runden. Kjenner jeg at jeg også blir sliten, gitt. Og vi kjører en ny runde. Denne gangen så ønsker jeg også å vise dere at det er fullt mulig å gjøre den knestående. Da er vi her. Og dere kan gå frem på
slik. En. Bakpå her. Og vi går fram igjen. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Sju. Her så tenker jeg at alle burde prøve ti om man velger å ta den knestående. Nå er vi allerede på åtte. Det er to små igjen. Ni. Tilbake her. Og siste walken nå. Ti. Klarer du to til, så kjører du det. Et par sekunder pause før vi setter i gang siste runden, før vi skal over på neste øvelse. Så vi har allerede rukket å komme oss på nest siste øvelse. Her er det siste runden her nå. Velger at vi tar den stående for de som ønsker å utfordre seg på det. Som sagt, blir push-upen for tung. Fokus på å gå frem og tilbake. Liten knekk om du må ha det, hvis ikke så kjører du med strake bein. Og vi går frem. Og vi kjører første og tilbake. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Sju. Klarer vi de tre siste nå? Kjenner vi at vi begynner å skjelve litt i kroppen? Begynner å bli ganske varmt? Åtte nå. Kjenner du at, nei, vet du hva, nå er jeg på siste bit. Da stanser du. Kjenner du at, nei, vet du hva, jeg skal ha noe igjen for dette. Da kjører du to til. Alle siste nå, helt bak. Og vi går siste runden frem her. Og ned her, opp igjen. Og vi går tilbake. Hele veien opp. Skal vi over og avslutte med core kicks. Tar oss en liten drikkepause først. Man skal få lov å puste igjen mellom slaget. Her også mener jeg at man kan kjøre et sted mellom 8 og 12 repetisjoner. Jeg tenker at denne øvelsen her er tilpasset de fleste, og at 12 burde være målet. Og burde prøve å gjennomføres på best mulig måte. Går ned her, opp her. Og vi setter i gang om 5, 4, 3, 2, 1. Spark tilbake, spark tilbake, spark tilbake. 8, 9, 10, 11, 12. Det gikk ganske så raskt. Skal vi heller prøve å telle ned fra 20 og kjøre i gang. Da er det de to siste rundene vi skal kjøre. Da skal vi telle fra 20 sekunder og nedover. Har vi blitt kjent med første ved å kjøre de 12 første sparka, og vi setter i gang om 5, 4, 3, 2, 1. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da kjente vi det brant litt mer enn hva det gjør når vi kun går opp til 12. Her er vi på aller siste runde.
av denne økta her. Hva skal du ha igjen for de siste 20 sekundene? Og vi setter i gang om 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og spark. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, kom igjen nå, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og vi er ferdig. Jeg håper at dere kjenner at dere har blitt litt svette. Hatt en ganske sånn høy, god puls under hele økta. Takk for at du ønsket å bli med meg på en fullkroppsøkt. Og vi ses. Takk.